Nå starter knife-runden her. Det gjør det altså for å finne ut hvilket lag som skal få bestemme side. Så vi får bare se om vi klarer å bytte over overlay nå. Ja, kniving, det er jo alltid gøy å sitte og se på. Det er ti mennesker som løper rundt med en kniv, og det er jo LGB Esports som klarer å ta kniven, og da overrasker meg ikke hvis de blir sete. Så det blir vel det at LGB begynner å sete, og terroren går til B ekstrem. Yes, og som vi går så vil vi vel tro at vinnerlaget de bestemmer seg for å spille CT, og det gjør de i dette tilfellet også. Og det blir altså da BX3 som terror, og LGB de spiller starter på CT-siden. Ingen av lagnavnene er tagget oppe her akkurat nå, men det er altså LGB mot BX3. Og det ser ut til å begynne allerede. Skurk åpner matchen med et HS på CVS. CVS er nede. Skurk starter bra. Dette er jo en tidligere lagkammerat av ja, det er vel mulig at han ikke har spilt noen disse akkurat i H2K. Jeg husker ikke helt hvordan det var i overgangen der, men uansett, her kommer pushe inn på BDSF for første HS'en. Skurk kommer bare for å prøve å plukke opp Pøyfe nede, svenske spilleren som er step in for BXT, som spiller for på BXT akkurat nå. Skurk blir tatt ned av Rain der. Mye frem tilbake med det. Tar igjen noe Reason mot Jakim og Rain. Pusher kommer inn Reason for HS på Rain. Blir tagget ned til halvt HP, og Jakim avslutter jobben. Veldig, veldig bra retake av Jakim og Rain der, som sikrer første poeng til LGB. Ja, godt jobba der. De kommer jo seg inn på B-spotten der, og får jo denne bomba. En vanskelig situasjon for Reason her, når han er i en 1-2-situasjon. Men han klarer å få under 1, men han klarer ikke å få den siste, så runden går jo til LGB Esports. Yes, og det er jo en runde som CT-laget veldig gjerne har lyst til. Det bra for counter-terroristen til LGB å få en sånn fin og trygg start som dette her, og det som er interessant nå, dette har jeg aldri sett før, 5 terrorister walker sakte mot B, mens bomben ligger igjen i T-spawn. Jeg vet ikke helt hva som er tanken med dette, jeg har personlig aldri sett det før, men Pøv får entry frag på Skurk, og forholdet blir ingen som pusher. Recent pusher kommer ned fra dropzone, finner faktisk Pøv, og kan da pushe fra to vinkler, men Jakim finner Recent, er fortsatt på seg at den er veldig irriterende for terroristene. Bomben ligger fortsatt i T-spawn, se hva som er planen til BXT her, det vet jeg ikke, og nå ser det ut til at de trekker seg tilbake. Fnien han er på vei til å plukke opp bomben i T-spawn, samtidig som at skal vi se, er det Mark som har tagget seg opp som noe helt annet? Nintendo Frank, jeg vet ikke om det er Mark eller ikke, men Mikkis er i hvert fall ved hans side, og de skal til å pushe ned drop zone. CVS står ganske close der, ser nok at de er der, velger å trekke seg tilbake, for han blir tagget ned ganske heftig, og da kommer man sikkert pushe inn på B ganske kjapt her. Rain står alene på, og vil ikke se veldig mye skje her med det første, for her kommer pushe inn på B. DSF med en nice scout-skudd på det som jeg tror er Mark, jeg vet det fortsatt ikke helt. Men for 9-1 er eneste, men 1-4, han finner CVS, men jeg tenker ned til bare 3 HP, han får gjort absolutt ingenting. Rain avslutter for 9-1 med et PT-50-skudd. Ja, det er en veldig rotet runde av terror. De er jo på vei med å be der og tar en rolig runde, men urutinert og litt dårlig kommunikasjon at de la bomba være igjen i terrorspawn, så det blir en sånn liten rotet runde. Nå får de 2 stykker fra setet, så en helt ok eko av terror. Ja da, og her ser vi faktisk en buy-round fra terroristene i BX3 allerede. De har valgt å kjøpe opp alt det de trenger av våpen og litt nades. Ikke så mye nades som de kanskje kunne håpet på, men vi får se hva de klarer å bruke disse til likevel. De har fått bekreftelse at Nintendo, det er Mac, så da slipper vi å lure på det lenger. Mikkis gjør litt team damage på Reason her i midten. Jeg vet ikke helt hva som skjer med det, men denne gangen har de basert 3 stykk, inkludert bomben, mot A, sakte men sikkert. 2 av terroristene er ganske aggro mot B. Kanskje de har lyst til å prøve å selge en fake her. I hvert fall så går det en smoke ned fra en av LGB-spillerne for å kutte av lang på B. Samtidig som at flere spillere pusher mot A, kan det se ut som. Yes, nå er det oppe i 4 spillere som går sakte men sikkert mot A. Det er kun Skurk, eller Skurk igjen. Jeg har fått beskjed om at jeg skal kalle han Skurk, da gjør vi det.
Han har blitt tagget av Jakeum. Det er tre spillere hos LGB her, samtidig som at BX3-spillerne de pusher mot A. Seves for første mann, Mikkis, er nede. Seves veldig low fortsatt, men han klarer likevel for det fragget. Det er veldig bra jobb til han. Reason finner Rain for Rain for skutt han ned. Pau finner Reason også. Så det er kun to spillere hos BX3. Gjør det til en. Kun for nien igjen. En og tre. Han klarer å få seg, nei det gjør han ikke, Pauf kommer bare fra ned balkong, Fnien i en veldig, veldig vanskelig situasjon, blir han tatt ut der, det blir han. Veldig bra HS av USP-en til Pauf der som avslutter runden, og 3 poeng til LGB. Nei, jeg liker spillet til LGB der, for de står ganske defensivt posisjoner på site der etter hvert runden, og står i vinkler og venter. Og i tillegg så har Savis 8 HP inn på site, så han står bare og gjemmer seg og venter på at teammatene skal ta attention, og så han kan komme ut og ta dem. Så en god CT-runde av LGB. Jeg så, det betyr at Bekstad de må rett ut i en ny Ekko. Ja, vi får se om kanskje vi kan få ordnet in-game-lyden her. Det får vi bare beklage i mellomtiden, så kan vi prate om det som skjer in-game. Både Reason og Skurk tatt ned ganske tidlig. Dette er jo Neko ikke så mye mer å forvente her. Jakeum ser folk ned, dropp, finner bare den ene. Bombe ligger nede, men får plukket opp ganske kjapt. Fnien kommer bakfra på A for ikke gjort noe, bare blir tatt ned av CVS der. Kun Mark igjen. Han er nå blokkert innom to spillere. Pauf er han, den som avslutter han. To frags til Pauf, og ja, solid og enkel anti-eko-runde for LGB. Ja, de gjør jobben sin, de treffer på skuddene sine. Og ser jo på scoreboard nå at Pauf i JKM, Pauf, det svenske stortalentet, og norske stortalentet, Jakeum, de ligger på toppen av tabellen nå, så godt jobba. Ja, og nå er det en ny buy-round for gutta i BX3. Mikkis har fått tak i en AWP for å se hvor han har vært lyst til å plassere den. Veldig mye damage gjort på Rain der gjennom smaket. Veldig bra åpning av BX3D. Rain, han spørs om han ikke vil trekkes litt tilbake etter å bli tagget ned såpass heftig som det her. Fire spillere går mot A, ser det ut som akkurat nå. Reason hopper litt innimellom, vanskelig å si hvor han har lyst til å gå. Men det ser ut som jeg har lyst til å se akkurat nå, og Mikkis avslutter Rain. Kanskje ikke en venn med oppskudd der Mikkis har aldri selv bare 16 HP, men igjen finner nummer 2, Seves er nede, Isaten er mye mer opp, her kommer det to CT-spillere, løpende inn fra B, Pauf han blir tatt midt i hoppet fra balkongen der, og Jakeum kommer etter, han finner Mark nede, siten er åpen, og bombeplanten kommer til å skje, det er kun to spillere igjen for LGB, ja, Bekstre har fått over hele bombesettet, bomben er nede, Jakeum, han er ute i en duell med Reason. Det går ikke for Jakeum. Jakeum blir tatt ned av Mikkis faktisk, som får sitt andre frag for runden. Nå er det kun DSF igjen. 1-4. Har han lyst til å gå for dette her? Jeg vet ikke om han har sjans i det hele tatt. De har vel kanskje råd til å kjøpe uansett, så vi får se hva han velger å gjøre. Hvis han har lyst til å bytte mot den spilleren, så har det vært flott. DSF, duell med Fnien. Fnien finner hodet til DSF. Og første runde, det går til BX3. Ja, jeg skrøyte litt tidligere i runden, eller i kampen, at LGB sto og holdt vinkler og litt defensivt. Nå velger de å gå litt agro, og prøve å kanskje få et tidlig kill. Men det skjer ikke, og de blir plukket ganske lett i midten av Bekstra, og da blir det straffa. Så først nå går jo til Bekstra, som gjør en god jobb, og tar ned det i midt og side på taket. Stålen der, når de får entry frags på den måten, så blir det med en gang mye vanskeligere for LGB-gutta å gjøre noe med det. LGB-spiller med step-ins i dag, vi kan jo nevne det for eventuelt nye serier. Det virker som at enkelte av spillerne ikke har kommet seg helt hjem fra Sverige enda. Både DSF og Pauf er step-ins, og LGB virker ikke til å være for preget av det så langt. De har en 4-1-ledelse og har kjøpt opp nesten alt de trenger nå. DSF hadde en Meg 7, han ble tatt ned av Skurk der som får Interfrag. To AWP-er ser vi faktisk på VX-tegner, og det er jo interessant. Rain finner Fnien, blir tilbake igjen 4-4. Mark tagger så vidt ned til 70 HP. Terroristene kommer til å gå for A her. Dette mappet er såpass stort at det er så vidt de har tid til å kunne rotere hele veien til B på 40 sekunder. Bomben er helt i A-side. I det tre av spillerne kommer pushen opp her. Nå er alle fire mot A, ser det ut som to spillere fra LGB her. Rain har fjernet første mann, Reason. Det er bomben nede i hjørnet. Da må resten av BX3-spillerne løpe og plukke opp den. Seves helt fra hjørnet finner
finner Mark, Nikkis finner både Seves og Jacob, og Skurt finner Pauf. AVP-ene gjør det strålende, avslutter runden, og enda et poeng til BX3. Veldig bra push av de. Ja, og så ser du litt, map her er jo ganske store områder, og det er veldig fint for AVP-spillere til å prøve å få et par blokke kamp der, og du ser jo Terroren har jo to AVP-er både på Skurk, litt overraskende Skurk bruker AVP-en, han er jo ikke, han bruker ikke den så veldig mye når han spilte i Else, men Mikkes er en veldig rutinert AVP-spiller, så du gjør en god jobb, tidlig flagg av Måk der også. Ja, det er helt strålende. Han viser Jacob at det ikke er ok å pushe sånn i en ekorunde. Terroristen, de vil ha full kontroll, men faktisk to frags for set allerede. Rain og DSF for LGB har tatt ned to stykk. Rain har plattest ikke av en AK, og mulighet han har bare lyst til å løpe og gjemme seg og beholde den AK'en til neste runde. Det er fortsatt tre spillere igjen som er i live for BX3, så denne runden skal nå gå veldig lett for de. Og det virker som at de har peiling på hva som skjer med Rain. De har ikke lyst til å utfordre han på A, tar heller B-siten fullstendig gratis. Rain innser kanskje det. Det ser ut som han er litt i bevegelse bak der. Hva tenker du, André? Skulle han gått for det her, eller bør han spare våpenet sitt? Da skal jo de kjøpe opp neste runde. Når vi ser på banken dem, så er det jo... Ja, hva skal man si? De har gått med penger til å kjøpe neste runde, så jeg tror de bare venter på å få litt extra frags og få ned et par pistoler på, eller et par gunnere på begge. Ja, det skjer dessverre ikke her. Nikkis fra den lille, det lille skuret helt tilbake til hjørnet finner siste mann der, og ikke noe våpen lagret, heller ikke noe mer skade gjort. To frags for i ekorunden til LGB. De hadde kanskje opp på litt mer, men det spiller egentlig ingen rolle nå, fordi at denne runden så får de råd til å kjøpe opp alt de trenger. M4 over hele fjøla. Fortsatt AVP'er hos BX3 som foreløpig har funket veldig, veldig bra, må jeg si. Denne gangen så får vi se hvor de velger å plassere det. Når Mikkis han piker ned døren utenfor A. Ingen som har lyst til å vise seg der denne gangen. Rain med en veldig spennende posisjon og kommer snart til å se Mark hvis han kommer til å pushe ut, og det gjør han faktisk ut til. Rain finner hodet til Mark, og entry frag går til LGB denne gangen for å se om de klarer å holde, at det kan holde hele veien inn. Akkurat nå så er det Seves, han finner Reason. Fnien er der i duell med Rain. Både Mikkis og Fnien med hvert sitt frag. Da er det tilbake igjen 3-3 har det blitt nå. Så alt er fortsatt mulig. Bomben er fortsatt såpass langt bak at de kan gå akkurat hvor de vil, terroristene. Fnien og Mikkis tagger litt, så de må være kanskje litt mer forsiktige. Kun ett headshot er nok for M4. Ett headshot er definitivt nok for Skurk med AVP-en på B-siten, som har tatt over den. Finner DSF hele B-siten åpen, og bomben den kommer løpende inn på B. Men det ser faktisk ut til at Jacob allerede har rotert inn. Jeg vet ikke helt hvilken post han holder, men vi får se om han finner noe der. Det virker at kanskje man Skurk vet hvor han er. Han fyrer av et skudd der. Finner ikke Jacob, finner han her. No, det gjør han heller ikke denne gangen. Jacob tagger ned enda mer. 50 år på både Skurk og Mikkel Sartre nå. Bomben har ikke gått ned enda. 25 sekunder igjen. De har fortsatt ikke veldig dårlig tid på seg, men Pauf med to nydelige skudd. Finner han treveren også. Det er kun flien igjen mot 1-2, og Pauf med sin treie. Saver den enda en gang for LGB. Ja, nei. Hva skal man si om runden der? Det er Skurk, eller du ser jo at Terror er på vei til å gå mot A. Skurk kommer snikende bak B og får bombe på et ganske avgjørelseskudd, men han tar jo en på B ganske tidlig der, og det, rotasjonen er veldig treig for BX3 når de skal rotere rundt fra A og til B, så kanskje det er B som har gått annen runde der, og Skurk hadde pushet litt på inn mot trikken, men det er godt jobb av CT som holder hodet kaldt. Ja, det er det. Her er en ny byrun for begge lag. Seves og DSF med litt dårligere våpen kanskje enn det de hadde håpet på. Tidlig duell på B lang, skjer ikke noe mer med det. Her ble Mikkis stegget ned til 20 håpen, da han får jammen med tatt Jacob, men det er Jacob prøver å tekste tilbake strålende åpning av Mikkis der. Og da er det en fordel til terroristene i BX3. Så kan de velge å pushe der. Rain med en veldig fin pose helt inn i hjørnet finner Reason helt fullstendig gratis. Pauf finner og Mark, så da er det kun to spillere enn hos BX3. Mikkis med kun disse 20 håpene da. Han har fortsatt en AVP, så hvis han finner noen kjapt, så skal det ikke være noe problem for han selv om han er low. Men de må kjappe seg her nå. To spillere hos LGB på site. Det ser vi kun med en scout, men det gjør ingenting. Hodet til Fien er fortsatt likevel borte. Nå er det kun Mikkis igjen. Han er veldig low. Han har en AVP 1-4. Skal det være mulig her da? Alle fire er på spot nå. Og han får ikke ned en sten. Kun med det ene fragget. LGB overlever med fire spillere, og 6-3 er stillingen blitt nå. Det som er så gøy å se på denne mappen er at begge lag er jo ikke vant til å spille denne mappen så alt for mye. Så
Og det er veldig, inne på side mot A, så er det veldig mye vinkler for CD å stå. Så det blir jo en liten fordel for CD-en når de kan ha stå så mye forskjellige vinkler. Altså, vi faktisk knife kill fra Mok. Helt utrolig. Jeg vet ikke hvordan han så han i det hele tatt der. Man bare tok en random knife gjennom smoken. Rain skjønner absolutt ingenting. Men det er likevel en eko for terroristene. Jacob har tatt ned Mok, men Fnien får faktisk ett frag. Så det er en 3-on-3. Han er klar til å ta over siten. Og Mikkel finner CVS. Når du kun tøff igjen på site, han må jo ta fram pistolen. Det er nok ikke den beste bossen å gjøre det. Han får likevel tatt ned skirt. Han skal hindre bomplaten. Og to nydelige skudder har han med USB-en. Gjør det 3-4 frags sammen for Pøyf. Han har jo spilt helt strålende nå. Redder den anti-ekoen for LGB. Ja, du ser det på scoreboard at det er Pau som leder tabellen hos dem og har 17 frags. Så det svenske stortalentet viser at han er ikke noe... han lever opp til ryktet sitt. Det er en av Sveriges største talenter nå om dagen. Så, men i hvert fall en helt OK eko av Terror som får ned tre spillere. Og det står 7-3 til setet. Mikkis går ned som første mann, men Rain og Pøyf liker etterpå samtidig som Måken er det. Og det har sett en utrolig kjapp runde. Kun 5 spillere igjen nå. 2 av de er på LGB. De er langt inne i bombesiten som er helt åpen her nå. Fnien med kun 10 HP går for en... nei, det er ikke Fnien som har bomben, men Reason har bomben. Planter den ned her nå. Hele siten er åpen. Smokes er nede. Veldig vanskelig situasjon for LGB allerede. Skurke finner CVS, da er det kun Jacob igjen. Selv om runden gikk fort, så går allerede tiden fort nå for Jacob. Når de planter bomben, så er det ikke mange sekunder de har å gjøre ting på. Han har en death kit, men likevel skal det være så sin mulighet for Jacob her. Han går ned til Reason. Veldig kjapp, veldig bra runde av BX3. Ja, de gjør noe annerledes nå. Hver gang de har fått opp gunsten, så har de tatt det litt mer rolig og sett hva CT'en gjør for noe. Og pusher litt sånn sakte, men nå endelig så gjør de det kjapt, de gjør det konsist, og de tar siten på en ganske overbevisende og god måte. Så det er det plutselig litt jevnere det var her tidligere. 7-4 her. Fortsatt noen runder igjen på denne halvdelen av kartet. Pøyf, han finner Mikkis, strålende av Pøyf. Nytt entryfrag for han. Vi ser at Setenar, de har gått for en force der. 3 pistoler, 2 AVP'er. Veldig. Men det ser ut til å funke strålende. Begge AVP'ene med hver sitt frag nå. 2 entryfrags for LGB, og fashion kommer. Rain finner hodet til Fnien. Strålende lagspill her. Skal de finne Reason, og det gjør de jammer. Det ser ut som denne force spray, den har lønt seg noe helt ekstremt. Kun Mark igjen. 1-on-5. Hva som skjedde der, det vet jeg ikke helt, men Mark har en gigantisk oppgave foran seg nå. Skal han klare å vinne denne runden. Han har ikke engang bomben som ligger et støkk på B. Mark finner likevel CVS. Det er ingen AVP'ene nede. Rain har tillegg fått plukket opp en AK. Så det gjør det en god del vanskeligere. Mark finner Pøyf. Han finner Jacob også. Jeg vet ikke helt hvorfor de velger å pushe han en og etter en på den måten her. Han er tagget ned til 3 HP, men det er fortsatt enklere for. Han har kunnet vinne det nå enn tidligere, men heldigvis så er det Rain som avslutter. Likevel, litt waste av LGB der, føler jeg. De kunne ha spart mye mer penger enn det de gjorde. Jeg vet ikke hva du tenker. Nei, Mok gjør en strålende jobb med å få ned 3 stykker, og ja, som sagt, det er et, nå blir jo LGB litt sånn mixlag, så da blir det jo det at de går litt på 1-1, og det er kanskje ikke samspill, er ikke helt 100%, så, men nå vinner runden, og det er det viktigste. Ja, da ser vi at terroristen de går for en eko eller en sånn halvbøy, kanskje for å utjevne pengene. Vi får se litt mer på pengene etterpå, men runden er allerede i gang. Enda en kjapp runde. CVS fra entry frag blir med en gang tatt av Mark som lever med 4 HP. Pushe kommer ganske kjapt mot A-site. Allerede 3 spillere med 2 hos LGB som er der allerede. Rain med første frag på Reason. Mark har faktisk funnet en fin plass der for tatt ned DSF, uten at DSF var klar ved det hele tatt. Og Rain slår varm sammen mynt, finner Mark, og kun Mikkis igjen på site for bombeplanten. Dette var en slags eko der, de hadde ikke investert for mye penger i det. Og Mikkis får planten, så regner med at da er det vel godt nok for BX3. Se på pengene deres, så er det kun Skurk som ikke har veldig mye penger å bruke. Så flaks at de fikk med planten, det betyr at flesteparten kan kjøpe det de trenger til den neste siste runden. Ja, det blir litt sånn noen kjøper armor, andre gjør ikke, så det var litt sånn half-force-buy, kan man godt si, at Terror sin skurk har så lite penger, men de plukker ned 2, får ned bomba, så skal jeg være fornøyd med denne runden. Ja, det er skurk, han har ikke råd til å kjøpe det mer enn en Deagle. Altså, Mikkis har fått seg ny AVP, han har spilt stråle med den så langt. Står med 9 kills, jeg tror flere av de er med AVP, det er de definitivt. Og nå ser vi at
Walker ganske nok ut på A-lang, tar de litt sånn i akten der, ikke noen smoker noe ut, men ingen som finner noe feil i det hele tatt faktisk. Jacob, de flasher, klarer ikke å plukke noen, der plukker han Mikkis, det AWP nede. Men resten av terroristene kommer og pusher ut der, fire stykker ute, Rain finner fnien. To til er veldig, veldig close, der går Mark ned, der går Styrk ned. Kun Reason igjen, han blir tatt av Rain som får sin treie, og... Raske runder av BX3 nå, det lønner seg ikke for mye. Vi har tapt litt for mange runder på rad nå til disse pushene som ikke funker, og siste runde er snart i gang. Ja, Zeta bygget seg litt momentum, og Pau storspiller jo sammen med Rain, og holder jo at terroristene, at counter-terroristene får så mange runder som har fått nå. Så det er veldig viktig for Zeta å få den siste runden, og for, ellers så har Terror gjort en veldig god jobb og fått 5 runder. Og nå ser jeg at Grogge skriver i chatten her at DSF, det er faktisk PRB, og da er vi jo plutselig mye mer opplyst til hvem denne spilleren handler om. Men allerede så ser vi at det er en ny, veldig, veldig agre push av DX3. De har allerede mistet 3 spillere, kun tatt 2 av LGB, så LGB har fordelen. Vi ser også at bomben går sakte men sikkert mot A. Faith med en strålende posisjon, tar ut Reason. Da er det kun Nikke siden han har bomben, men likevel han skal ta ut 3 LGB-spillere skal han kunne vinne runden her. Det er en like rutt, Janne ser han, det gjør han ikke. Severs får et free kill der, og avslutter halvdelen, eller hva vi skal kalle det. 11-4 for LGB, strålende spilt av de. Ja, det gjør jo en god jobb på setet, og jeg vil nok si at 4 runder på... Kobbel, som du så i utgangspunktet, er veldig setet, men de gjorde en veldig god jobb å få ned 4 runder, men nå er det også veldig viktig for setet å få ned en viktig grunn av nå, ellers så har Terror en veldig god ledelse, hvis det skulle skje. Det har de. Og da er straks andre halvdel igjen, da bytter de altså side. Og... Terroristene er til LGB på den litt mindre favoriserte siden. De allerede er ganske mange runder. Går på Jacob åpne valget. De pusher rett inn på B-siten. Den er allerede åpen nå. Mange dueller som foregår her. Skurk finner Rain. Pau finner fnien. Bomben skal vel gå ned nå hvert øyeblikk. Listen også tar ut Pau. Men terroristene har fordelen. Nå er det 2-on-2. Jacob er i live med 1 HP. Så ser man får gjort noe med det. Bomben er nede, så setene må pushe nå. Reason finner Severs i det Mikkis også går ned. Da er det 1-1. Reason har ingen death kit, så han må kjappe seg nå. Men Jacob er bare 1 HP. Der går han ned. Reason klutcher rundt 3 frags til Reason som gjør at DX3 er fortsatt med i gamen. Ja, utrolig viktig for CT og Reason i sin del at de får den grunnen der. Det hadde sett veldig stygt ut hvis de ikke hadde klart det, så utrolig godt jobb av Reason at de får den i siste. Skal sies at de bare hadde et par HP igjen, men det er uansett vanskelig å få drept folk på det spillet her, så godt jobb at de får den i runden. Ja, det er det. Og jeg vet ikke hva jeg skal si om denne buy-en til gutter i LGB. En autoshotgun på Mikkis, en Bison på Mark, ellers farmaser. Men spørsmålet denne Bison da, for tjente han noen penger, Mark får ned 2 frags. Vi tatt etter DSF for tid som fnien finner Pauf. DSF går ned der, og der finner Skurk nummer 2. Så en veldig rask runde der, og ja, Mark med 2 frags gjør vel at den Bison kjøper der, det lønte seg vel kanskje så vidt. Men spørs det, hvor lenge Mark har lyst til å beholde auto-shotgunen sin? Ja, det er jo det da. Nå velger jo... Ja, Terror er jo en liten eko nå, på grunn av... Hva skjer nå? Nå klikket CS hos meg her, så kan du bare ta det videre, mister. Yes, enda en ny eko for terroristen her, BX3. Nei, LGB mener de fikk ikke noen plant. Så da velger de å ta en Ekko for å kunne kjøpe alt de trenger til neste runde. En Deagle og Headover faktisk på Rain, så han kan kanskje få utrettet litt. Vi får se. Ikke noen aggro-runde denne gangen. Det er første gang på noen runde vi har sett. Både Jacob og Pauf tagger ganske godt ned gjennom smoken der. Se om Skurk finner Jacob som velger ikke å gå på site, men gå rett på Skurk. Skurk tar ned begge to. Og da er det kun DSF igjen faktisk. Skurk med sin treie. Og Marko får... skaffet litt penger med sin auto-shotgun. Det var vel godt for han det. Han har faktisk 8000 på bank nå, så han vil bytte vel det våpenet ut ganske så kjapt. Ja, nei, jeg har ikke fått med runden. Jeg kom inn i CS nå, så jeg har ikke fått med runden. Det var noe... Det er sånn bug at jeg får litt error av og til, så det gikk ikke med meg siste runde der i. Nei, men nå er det altså en buy-round for begge lag. Rain med en deal, faktisk. Jeg vet ikke om han ikke hadde råd til å kjøpe noe
noe mer enn det. AVP herne på Mikkis. Det er skurk som åpner og blir tatt ut med en gang av CVS-fnien. Er det Tau Jake? Mye trading her nå, men det er setene som har fordelen akkurat nå. Bommen ligger fortsatt der nede, så den har nok ikke setene sett enda. Terroristene kan gjøre litt sånn som de vil. Reason finner Pauf. Da er det mye, mye vanskeligere for LGB plutselig blitt med to spillere igjen. De har fortsatt muligheten til å gå på B hvis de vil. Det er kun én spiller akkurat nå. Så betyr det så ser det ut til at må kanskje trekkes tilbake. Mikkis, strålende AVP-spill av han. Det hadde vært hele matchen så langt. Rain er nede, kun CVS igjen. 1-on-4. Han har heller ikke bomben. Han må nok pike Mikkis med AVP-en der for å kunne plukke bomben, tror jeg. Så det er som han har fått tak i den. Han prøver å pushe på. Mikkis har ikke klart å finne den enda. Men CVS er nå ganske støkk her nå. Han prøver å kaste en... Ja, det er en små kan kaste. Kanskje vi prøver å bare løpe under hele situasjonen og glemme det så fort som mulig. Jeg vet ikke hva. Han har vel så å si ingen sjanse i havet til å vinne denne runden. Han er til og med klart å smoke ut seg selv. Og Mok, han bryr seg vel ikke om det er noen smoke der. Vekkben er på vei, Mok. Han avslutter runden. Da setter vi en veldig god jobb der, og da så du at det sto tre stykker oppe midt, så de jobber godt sammen på setsiden, og Pau fikk jo alene ut på B-stad, kanskje for å prøve å se om han fikk noen ryggen, men da var setene opps på at det kanskje skulle komme en liten løker, som vi kaller det. Så setter vi en god jobb og holder fort enda. Her ser vi et ny ekko hos terroristene. LGB de har vel kjøpt, de har ikke litt armor ute da, ellers en god del, det er jo faktisk teknik på alle sammen. Reason, dobbelt etter frag, Rain finner hodet til Skurk da, så bomben setter jeg litt mer åpen, men setene tekker veldig, veldig kjapt. Rain finner ikke, Mok lever med 10 HP, men Rain finner Reason stedet for Zeus finner Mikki, så plutselig så er det terroristen som har fordelen. Strålende skudd av Zeus gjennom veggen, kun 9-en igjen. Han klarer så vidt å finne Rain og blir tagget ned til 7 HP. Da er det kun Zeus og Jacob igjen mot fnien. Begge to har full HP, lett frag og Techni overalt. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Nei, Techni er jo en... Nå har det jo vært sånn pistoler i spillet her før Techni ble buffet opp. Så var det jo CZ-en som var det dominerende pistolen, og det er ikke noe overraskelse at lag i CSGO tar ekor og kjøper pistoler og armor, det er ikke noe overraskende, så du har sett griseflott spilt av terror som får ned runde, en veldig viktig runde kan man godt si, for nå hadde CZ ganske høyt momentum. Ja, det er det. Men igjen, altså Mikkis, jeg vet ikke hvor mange ganger han har fått entry flag med sin AVP. Og der Mok finner Pauf, og igjen så ser det altså veldig, veldig vanskelig ut for LGB veldig tidlig i matchen. Jacob nylig nøyd ned på Mok, tar han ut, og PRB, som vi nå har fått at det finner fnien. Jacob finner Reason også, plutselig så har det snudd totalt for LGB. Bekstra nede i to spillere. LGB, de kan gjøre litt sånn som de vil. En spiller på hver site akkurat nå. Ser ut til at Skurk kan pushe faktisk ut fra B. Dette venter kanskje ikke finner Skurk til Zeus. Det gjør han. Han har bomben der oppe på scenen, og plutselig så er det, vil jeg si at det er Bekstra som har fordelen. Utrolig mye frem og tilbake, men det er en 2-on-2. 40 sekunder igjen. Terroristene, de må gjøre noe kjapt der. Skurk har en perfekt posisjon akkurat nå. Han får veldig mye for meg å gå rundt her, og der finner han jammen meg PRB. Bomben er nede for andre gang. Og Mikkis, han er ute i en duell med Jacob. Bommer på et, det som ser ut til å være et lett AP-skudd, og det gjør han opp for der. Finner Jacob, og poenget går altså til BXT. 12-9-stillingen. Ja, litt rotet runde av terror. Nå kommer jo Skurk ganske fint i ryggen på dem, og forner. Heldigvis for han, så er det jo bomba som han kommer og får ned der, så da får du en ganske bra oversikt at bomba ligger, da kan han stelle seg en vinkel og vente på motstanderen, så bra jobba, Skurk. Absolutt. Så alt kan fortsatt skje. LGB fortsatt i en liten ledelse her. Ser vi at det ikke er all verden som har fått kjøpt, men tre teknikere. De tenker kanskje at det skal være nok vitteklarte på ekoen. Og foreløpig så ligger de godt an. Veldig, veldig rask runde. Det har lønt seg for LGB som har tre spillere i livet mot BXT sine to. Mikkis med sin AVP. Han må vel kanskje steppe opp som han har gjort i det siste. Nå skal de kunne vinne denne runden. Rain har blitt tagget ned ganske mye, men Pauf stråler ned og avslutter med HS på F9-en der. Kun Mikkis igjen. Han er ute etter en M4 og to teknikere for no-scope, eller quick-scope. Jeg vet ikke helt hva det var. Det skjedde så fort. Jeg fikk ikke med meg. Hodet til Pauf er borte. 1-2. Skal han klare det her da? Jeg vet ikke hva som skjer. Nei. Der sier PRB at nå får nok være nok. Ikke noe mer leking fra din side. Mikkis og Rundgård, heldigvis får man nesten si til LGB. Ja, jeg føler det spillet, eller det
map her, det blir spilt mye på individuell skills, for å si det sånn. Det er ikke så mye, veldig mye samspill for begge lagene. Det er den som skyter HS best, det vinner runden, føler jeg, den kampen her. Forløpig så er jo det sånn, og Bergstø er ute i en ekko, det er første gang på en stund. Det betyr at mest sannsynlig så vil jo LGB få en runde litt sånn med på kjøpet her nå. Og det ser ut som at allerede er B-set ganske så åpen. Mikkelsen blir tatt ned, DSF finner Skurk, og nei, PRB er jo han heter da, beklager. Jacob finner og Mork. Kun én spiller igjen for Bergstø. Den ekko-runden faller fullstendig i grus. Ser vi så til og med litt team damage på Rain Damage, det gjør vel egentlig ingenting. Fnele er like bak det da. Han får lurt seg til et kill på PRB, men den våpen har ikke mange kuler med allerede. Reloader må løpe vekk for å kunne reloade. Prøv å trykke på våpen. Får ikke gjort noe med det. Rain avslutter. Og fin anti-ekko for LGB der. Ja, de mister jo ikke én. De mister bare én gunner der, så det er en veldig god runde av LGB som ikke taper så mange pistoler. Det er veldig viktig for økonomien nå at de ikke taper mange der. CT på siste, det hadde veldig dårlig økonomi. Det var et par stykker som lå under 4000 i banken, så, men selvfølgelig, de kjøper jo opp. Men det er ikke alle som har full nades eller noe på CT. Det er ikke det, og Jacob, denne gangen så er det Mickey som går ned, blir retrofrag for LGB, så strålen av LGB denne gangen, det er jo en slags force buy, og her ser det ut til at vi plutselig datt ut. Skjedde det samme for deg også, André? Ja, jeg datt ut her fra CS. Nei, det er bare å beklage, folkens. Vi kan ikke helt svare på hva som skjedde. Men, nei, det er jo den... Vi vet jo det egentlig. Vi kan jo... Ja. Vi får bare break it ut der, folkens. Det er altså... Vi streamer jo på en GoTV her, og det er jo sånn at hvis kampen blir ferdig før delayen er over, så blir kartet byttet automatisk. Så det ser ut til at kampen har blitt ferdig. Vi går beskjed til at de ikke måtte gjøre dette her, i hvert fall i går. Men det ser ut til at de har glemt allerede. Dessverre er det jo litt dumt at vi ikke får se slutten, men mest sannsynlig så er altså matchen ferdig.